Kapittel 2 Oppgave 23 Lytt og gjenta. Søndag Mandag Tirsdag Onsdag Torsdag Fredag Lørdag Kapittel 2 Oppgave 24 Lytt og gjenta U-lyd Du Hun Student Studere Butikk Unnskyld Magnus Torun E-lyd Dere Ser Leser En Studerer Æ-lyd Lærer Er Verksted Verst Bergen J-lyd Jobbe Gjøre Gjenta Kapittel 2, oppgave 25 Svar med nei og ikke Eksempel Snakker de arabisk? Nei, de snakker ikke arabisk. Nå er det din tur. Bor de i Oslo? Nei, de bor ikke i Oslo. Går de på norskkurs? Nei, de går ikke på norskkurs. Forstår de norsk? Nei, de forstår ikke norsk. Leser de tysk? Nei, de leser ikke tysk. Jobber de? Nei, de jobber ikke. Studerer de? Nei, de studerer ikke. Sover de? Nei, de sover ikke. Kapittel 2, oppgave 26. Svar med innholdet i parentesen. Eksempel. Hva gjør Anne? Hun leser en avis. Nå er det din tur. Hva gjør Oleg? Han lager mat. Hva gjør Linn og Ali? De drikker te. Hva gjør dere? Vi studerer norsk. Hva gjør du? Jeg snakker norsk. Hvor jobber Oleg?
Han jobber på en restaurant. Hvor jobber Anita? Hun jobber på et verksted. Hvor jobber Anne og Thor? De jobber på en skole. Hvor jobber Peter? Han jobber på et kontor. Hvor jobber Marit? Hun jobber på en kafé. Kapittel 2, oppgave 27. Lytt og fyll ut. Skriv ordene. Hva gjør dere? Vi spiser kebab. Hvor jobber hun? Hun jobber på en kafé. Dette er Karim. Hei! Hyggelig å hilse på deg. Unnskyld, jeg forstår ikke. Kan du gjenta? Kapittel 2, oppgave 28. Hva gjør de? Hør på samtalene. Sett kryss. A. Ja, det er Tor Arne. Hei, Tor Arne. Det er Anita. Hei, Anita. Hvordan har du det? Fint, takk. Jeg sitter i sofaen og drikker te og ser på fotballkamp på TV. Den er spennende. Hva gjør du? Jeg leser spansk og drikker kaffe. B. Hei, Jonathan. Så hyggelig å se deg. Hei, hei, Siv. I like måte. Kan jeg sitte her? Klart det. Sitt ned. Hva spiser du? Jeg spiser pizza og drikker øl. Tar du også en øl? Og litt pizza? Nei, takk. Jeg tar bare en kaffe. Se. Hei, Irene. Går det bra? Ja, takk. Ikke så verst. Jeg lager mat og leser litt i en avis. Og hva med deg, Harald? Har du det bra? Ja da. Jeg ser på TV. Det er snart fotballkamp. Hva gjør Rolf? Ser han på TV? Nei, han gjør ikke det. Han sover. Kapittel 2, oppgave 29. Hva gjør de? Hør på telefonsamtalen. Hallo, det er Omar. Hei, Omar. Det er Lisa. Hvordan har dere det? Hei, Lisa. Takk, vi har det ganske bra. Og du? Fint. Hva gjør du? Jeg leser norsk og drikker masse kaffe. Vi har mange hjemmelekser på norskkurset. Hva gjør du? Jeg slapper av med ei spansk bok. Du, er Irma der? Nei, dessverre.
Hun I Oslo. Hun jobber I Oslo hver torsdag. Hvor Jon? Han jobber også. Han kjører taxi I dag. Hils Irma. Ja, takk. Og hils Jon. Ha det bra. Ha det. Kapittel 2 Oppgave 30 Sett kryss for riktig svar. Hør på samtalen. Hei, Steinar. Hei, Ellen. Hvordan har du det? Takk, ganske bra. Jeg studerer for tida. Hva studerer du? Fransk? Nei, nå studerer jeg økonomi. Det interessant. Hva gjør du? Studerer du? Nei, nå jobber jeg. Jeg jobber I en butikk. Hva slags butikk? En sportsbutikk. Jeg jobber fra mandag til fredag. Lørdag og søndag går jeg på tur og slapper av. Kapittel 2 Oppgave 31 Anne har mye å gjøre. Hør på dialogen. Sett kryss. Hei, hei, Anne. Hallo, Øyvind. Hyggelig å se deg. Hvordan går det med deg? Ikke så verst, men jeg har mye å gjøre. Å, hva gjør du? Jeg studerer farmasi. Jeg på universitetet hver mandag og tirsdag og torsdag. Og om onsdagen studerer jeg hjemme. Ellers jobber jeg I butikk 3 dager I uka. Fredag, lørdag og søndag. Og dessuten trener jeg en del. Hver onsdag og fredag. Oi, du slapper ikke mye av eller ser på TV? Jeg har ikke TV. Og nå må jeg løpe. Det fredag. Og nå skal jeg på jobben før trening. Ha det bra!